Ja, den jo fryktelig gammel da. Shit, har jeg skrevet det her? Barca uten Messi som et menneske uten et hjerte. Messi uten Barca som et hjerte uten en kropp sammen. Nesten litt som poet. Det var jo veldig poetisk. Jeg imponerte over meg selv. Hva tror du Messi sier da, om han ser den her? Først så må han jo vite hvem jeg er, så må han scrolle ned til 2013, og så må han få det oversatt. Så sannsynlig for han ser det er jo ganske liten, men man kan jo håpe at han hadde blitt glad da.